under en uke vet vi svaret på om det blir John McCain eller Barack Obama som blir landets neste president. Folket som vanlig delt omtrent på midten, men USAs artister har allerede bestemt seg for hvem som bør havne i det hvite hus. Nobody wants to be Republican right now. I don't think McCain will win. I think that everybody's kind of bracing themselves for a big Democratic sweep. I think Obama's good. I really like Obama. Musicians by general have always been Democratic. Jo da, de fleste amerikanske artister holder med demokraterne. Men aldri har overvekten av støttespillere på venstresiden vært så stor som nå. Tidligere har artisterne lånt ut kjendisstatusen sin til nøytrale organisasjoner som Rock the Vote og Get Out the Vote for å få folk til å stemme uavhengig av parti. Men nå er det kun én mann de vil ha som president. You're all going to feel a little crazy if you look back in history and realize that you could have been a bigger part of this movement and just didn't. Ønsket om at Obama skal vinne valget har også gitt seg direkte uttrykk i musikken til artistene. R&B-stjerna Common var en av de første som refererte til Barack Obama i sine låttekster. Men det var først da Will.i.am lagde en låt til en av Obamas taler at det tok av, og siden har presidentkandidatens navn blitt en gjenganger. Særlig I hiphop-tekster. It was a creed written into the founding documents that declared the destiny of a nation. Yes, we can. Some people have made, incorporated their name into Obama's name, and it's just about how creative you can be with it. We don't chase the duck. Virginia Duon Clips mest kjent for å rappe om penger og kokain, men avslører at referanser til Obama kommer til å dukke opp også på deres nye album, Till the Casket Drops. This is history. Like, this is so huge in history. To not speak on it or to not find a dope parallel is almost impossible. Yeah, it's this no more drama and we're at Obama. Men det ikke bare USAs hiphopartister som omfavner Barack Obama. Rockeveteraner som Bruce Springsteen, Billy Joel og Bob Dylan har alle gjort sin støtte kjent. Mens indie-rockeren The National har gått enda mer håndfast til verks. Vi har selgt en t-shirt, og vi har givet dem alle penge. One night we dedicated the song Mr. November to him when we were on tour, and within a day we took a picture of him and, you know, made it artsy and put Mr. November on it. Most of his funding comes from individuals, like just people giving money, so selling a t-shirt's actually a good way to raise a little bit of money. Uansett musikksjanger, så det noen fellesnevnere I motivasjonen for å støtte Obama blant artistene. Et ønske om å forbedre USAs rykte I landene som artistene turnerer og selger plater I, står I hvert fall høyt. We went from being not particularly bad guys, just kind of distant and maybe a little out of touch with everyone else, to being really evil bastards in the hands of Dick Cheney and George W. Bush. You know, it's time to really change the way the world looks at America right now. You know, the lowest common denominator would be just Obama showing a better face to the global community for America. Nothing can stand in the way of the power of millions of voices calling for change. We have been told we cannot do this. I tillegg til et unikt engasjement fra USAs artister, årets valgkamp den første som har resultert I et eget soundtrack til inntekt for en presidentkandidat. Om den ensidige støtten kan sikre seier, eller om den bare understreker motstanderens beskyldning om at Obama kun en kjendis, må vi vente I uke med å finne ut. I mellomtida har artistene en siste ting de også må gjøre. Jeg vet hvem jeg må vote for. Det det beste jeg kan gjøre.
pray for a better time. Yes, we can. Beate Barth Nossum, tidligere kultur- og musikkjournalist i Dagbladet. Kan vi se for oss et lignende engasjement blant norske artister som det vi ser i USA? Nei. Hvorfor det? Dessverre. Nei, jeg tror rett og slett at det norske platemarkedet er litt for lite, så jeg tror at veldig få artister er villige til å ta sjansen, den sjansen det er å knytte seg til ett parti. I USA så er jo velgerne delt inn i to, og jeg tror på en måte den store delen av det platekjøpende publikum i USA er demokrater uansett. Så det er jo ikke tilfeldig heller at man stiller opp for demokraterne. Hvis vi skal tenke norsk parallell, så må det kanskje være Arbeiderpartiet, fordi det er jo noen faste travere som alltid stiller opp for AP. Og Åge Aleksandersen er jo det mest kjente. Han er kanskje det nærmeste Norge kommer Michael Stipe. Noe som sier litt om hvor langt unna Norge er Michael Stipe. Og så har vi jo Døm Døm Boy, Steinar Albrigtsen. Ja, det er en rekke sånne folkekjære artister som har stilt opp for AP. Mens Fremskrittspartiet for eksempel har vel kun støtte av Steven Eccles og Rune Rudberg. Men hva er det artistene først og fremst kunne tilført en valgkamp? Den kunne ha tilført engasjement på et mye mer folkelig plan enn det TV-debattene klarer å skape. Og jeg tror den kanskje kunne ha klart å engasjere velgere som, altså unge velgere, som ikke er så opptatt av politikk, men som skjønner at et valg handler om å stemme. Det er så viktigere at man stemmer egentlig enn hva man stemmer. Det som er viktig, tror jeg, for artister som stiller opp i den type engasjement, er jo at man har et engasjement i bånd, sånn at det er troverdig det man gjør. Og jeg tror faktisk at artister som er engasjert og som våger å vise det, kan ha noe å tjene på det. Men jeg tror artister som er mest glad i å stå der og spille og synge, de bør gjøre som min gamle farmor, de bør bare holde kjeft og se glad ut. Fordi det kan fort bli litt platt hvis man later som man plutselig er veldig engasjert i noe som man egentlig ikke har greie på.